Nå kommer vi til den siste innlegget. Det er Ilham Hassan. Jeg håper jeg uttrykker det riktig. Hun er jusstudent og tidligere leder i Somalisk studentforening. Vær så god til Magnus. Er det noe på? Ja, jeg kan sjekke det og ta på en slik tempo. Det er det eneste som er vanskelig å få til de første gangene. Jeg hadde nå oppfatningen at vi skal diskutere verdinøytralitet i staten og politiet. Men Helge Storhaug har visst opp klart å avspore den debatten i kjent stil ved å kritisere islam. Jeg har ikke tenkt å gå inn på en debatt om islam, jeg er inne i islamsk lærd. Dere får selv vurdere om det er kvinneundertrykkende eller ei. Jeg vil lese Koranen. Jeg selv mener selvfølgelig at det ikke er kvinneundertrykkende. Islam ga kvinnen rettigheter som hun selv ikke hadde før. For eksempel så forbød den salg og kjøp av kvinner. Den ga kvinnen eiendomsrett og arverett. Og i Koranen slås det fast flere ganger at kvinnen og mannen er skapt like. Mer det sier jeg på den saken. Verdinøytralitet er et ganske pussig ord. Ganske mystisk egentlig, men det brukes som hovedargument for å argumentere mot hijab-bruk i politiet. Tanken om politiet og staten som nøytralt er intet annet enn illusjon, mener jeg. Politireformen er et symboltungt plagg. Det symboliserer politietatens verdier, som er forsvar av folkets eiendom og helse, forsvar av demokratiet, forsvar av ytringsfriheten og likestilling mellom kjønnene, for å nevne noe. Og jeg vil ikke møte med politimannen som ikke har verdier, som toleranse og respekt for mennesker. Mange hevder at det ikke er noe som helst plass til markering av religion i et liberalt, sekulært samfunn. Men tanken om at Norge er et sekulært samfunn er en fantasi. Så lenge vi har en statskirke i Norge, og en konge, med plikt til å bekjenne seg den kristne tro, så er det vanskelig å påstå at Norge er et sekulært samfunn. Jeg har rukket å lese en del, og har blant annet vært i en del arabiske land, men også europeiske land. Og Norge er det eneste stedet der jeg har sett at det ligger en bibel ved sengen på hotellrommene. Ikke noe galt med det, jeg har det gjerne tenkt på det alltid. Men vi kunne ha snakket om livsnøytralitet i politiet alle andre steder, Tyrkia for eksempel. Men ikke en stat som i andre paragraf, i første lov, slår fast at Norge har en tro. Den norske staten har en Gud. Dermed blir alle snakke om religions- og livssynsnøytralitet lite troverdig. Norge er ikke et livssynsnøytralt land, men det skal i hvert fall være et pluralistisk land, med toleranse og respekt for menneskerettigheter som kjerneverdier. Og i et slikt samfunn er det viktig å vise respekt for hverandres livssyn. Og politiet er jo selvfølgelig avhengig av tillit fra publikum for å kunne skape trygghet og forebygge og bekjempe kriminalitet. Nøytralitet og profesjonalitet er viktig i politiet, men det sikres etter mening gjennom god utdanning, samfunnsforståelse og den opptreden den enkelte tjenestemann eller kvinne viser i sitt forhold til publikum. Og politiet er også landets eneste sivile maktapparat, og det skal være et speilbilde av befolkningen. For man snakker så varmt om å rekruttere minoriteter til politiet, men samtidig er det påfallende at de som ønsker å bli politi, avvises nettopp fordi de tilhører en minoritetsgruppe.
Dette avslører etter min mening dobbelt moralske holdninger, både innen politiet, men også blant politikere og samfunnet for øvrig. For her bruker man argumentet om nøytralitet for å stenge kvinner ute fra politivirket. Men blir denne Rogalandskvinnen som vil bli politi, blir hun mindre nøytral dersom hun tar opp hijaben? Hun fortsatt ikke muslim? Heter hun fortsatt ikke katol? Og har hun ikke fortsatt som et hud? Politibetjenter med innvandrerbakgrunn forteller at det blir utsatt for hets av publikum. Hvilken rolle spiller det da om man også slenger på hijab? I et samfunn som aksepterer likeverd, respekt og menneskerettigheter, bør man ikke diskriminere på bakgrunn av religion og kjønn, spesielt når dette er lovstridig. Flere argumenter som har blitt anvendt som hijab i politiet, er syltynne. Da man innså at argumentene ikke holder, tidde man til et nytt virkemiddel. Hijab er kvinneundertrykkende. Og vi kan ikke tillate undertrykking av disse jentene, disse stakkars undertrykkende jentene. Over ett har man klart å avspore debatten. Plutselig ble vi, som mange vil kalle oss hijab-forsvarere, nødt til å forsvare retten til å bruke hijaben generelt, og motbevise at hijab slett ikke er kvinneundertrykkende. En etter en kom de fram. Sterke hijab-kledde jenter med utdanning, høy utdanning og gode yrker. De kom fram og forsøkte å motbevise at det er deres valg å bære hijab. Men ingen klarte på dem. Hun valgte i stedet å høre på folk som Sara Rasmussen. Hennes utsagn veide visstnok mer enn tusenvis av andre jenters vitnesbyrd. Da skjønner jeg at det er noe galt i vårt samfunn. Hvorfor avser man de man egentlig snakker om? Er vi for jernvasket? Til at man skal tillegge våre meninger noe som helst rett? Hovedpoenget er vi har religionsfrihet i Norge. Det er ingen tvil om. Det gir alle rett til å utøve sin religion, både offentlig og privat. Så er det noen som påstår at hijaben ikke hører til i det offentlige rom. Da vil jeg gjerne sitere fra artikkel 18 i menneskerettighetserklæringen. Enhver har rett til tankefrihet, samvittighetsfrihet og religionsfrihet. Denne rett omfatter frihet til å ha eller slutte seg til religion eller tro etter eget valg, og frihet til enten alene eller sammen med andre, offentlig eller privat, utøve sin religion eller tro gjennom bla bla bla.